Dragobanen har også kommet med beanbag. Og det som jeg liker veldig godt med den, i forhold til andre som jeg har prøvd, er jo at det er mange som lager de som en sånn V, sånn at du lett kan ha objektivet oppå, og at det på en måte holder det litt på plass da. Og det er jo en fordel, men ulempen med det er at når du skal da svinge objektivet, så stopper det i begge sider her. Det er ikke så veldig gøy, spesielt når jeg ligger gjerne lavt i liggeskjule og skal fotografere ender, toppdykker og sånn. De begynner å svømme, og ting skjer på sidene. Så klarer jeg ikke å bevege objektivet. Mens når han er sånn, litt sånn halvrunde, sånn som denne her, så er det mye lettere å vri objektivet rundt. Og det som også er veldig kjekt, er at Dragobanen, de har jo også lagt fullmasse til beanbaggen. Du kan kjøpe den sånn som dette, og så fyller du i massen selv hvis du vil det. Eller du kan kjøpe tillegg en sånn pelletspose som passer til, du må ha både i small og i large. Dette er large, så den passer jo rett oppi her. Så. Og så har du en beanbag. Veldig enkelt og greit. Du følger også med stropp, så du kan faktisk stroppe fast objektivet. Hvis du på en måte vil bevege deg litt, så henger den fast til objektivet. Utrolig kjekke beanbag. Den finner du også i nettbutikken vår, så du kan sjekke ut.